Trouble, trouble, trouble. Hun vet akkurat hvordan hun skal gå forbi. Trouble. For å stille all min oppmerksomhet, ta all min tid. Og den jenta der er trøbbel, trøbbel. Yeah. Det drøy hun vet hun er trøbbel. Yeah, er det trøbbel, jeg? Trøbbel. Men det går fint, for jeg digger å være trøbbel med deg. Yeah. Ja, jeg tror ikke det er sant. Jeg er så mye trøbbel, jeg skulle ønske det for sant. Trøbbel. Yeah, det er noe ved deg. Trøbbel. Du har tatt over meg. Trøbbel. Yeah, det oser trøbbel, trøbbel av deg. Frøken trøbbel, du har tatt over meg. Trøbbel, trøbbel, yeah, deg, trøbbel.